alle sammen, og velkommen til episode 18 av Vi spiller Vanilla Minecraft. Vanilla George. Vanilla Ice Cream. Ja, beste gud. Kom hit. Se på farmen min. Kom hit. Kom hit. Kristian er helt snurret. Se på farmen min. Det ser ut som gullrøtter, er det, Oskar? Ja, og poteter. Hvor er poteter? Nei, det er bort. Du, møll! Du har bier, så du er bare verre enn meg. Ok. Herre min hatt. Jon Sennep. Jon Sennep. Jon Sennep. Kom hit. Er det dere slår hverandre med? Rotten flesk? Nei, steak. Hvor svant det inn her? Og så skal jeg lage glass oppå her. Ja, det er litt kult. Det er lillipads imellom, ja. Så det kan gå... Ja. Hei, din... Hei! Nå ødler det farmen. Kristian! Fy ratten. Hvor er utgangen Christian, her nå? Kristian, ikke ødelegg! Hvor er døra ut her? Den er der ved Kristian. Der er døra. Herregud. Du ser jo ikke. Jeg ser jo ingenting. Men han der Jørgen Kristian, han driver jo bare og tuller. Dumme det! Sånn, ja. Har du noe mer å vise frem, Oskar? Du! Vent, jeg må fikse det. Den der også. Mm. Dere kan slåss, så jeg fikser det. Nei, jeg skal ikke slåss. Du, jeg er level 23, jeg har ikke lyst til å ta det. Ja, jeg får alle de leveler. Ja, jeg vet det. Jeg dør! Jeg gjør det ikke fordi ingen skade får min armor. Nei, fordi du har full armor, og jeg har med joggedressen min. Rødderas. Jeg skal lage en hånd. Slå meg. Du skal lage... How? How? Gjort det. Åhå! Ja, du misser altså. Se. Mm. Jeg spiser. Hei! Ok? Jeg kommer inn. Påskespesial. Og så har jeg lagd liksom... Torch. Liksom... Nei. Jeg har flyttet kuefarmen og sauefarmen. Altså, dyrene er flyttet. Og så har jeg fått griser og en kylling. Griser og en kylling? Nei, vi har også kjørt livestream på Twitch. Du kan finne oss på twitch.tv/komoplace. Ja, sjekk ut det. Komoplace, ikke bare komo. Nei, Komoplace. Komoplace. Gullerot Place. Og der har vi faktisk streamet litt av det vi har gjort. Så det er litt kult. Så det er, egg! Folk kan se hva vi gjør mellom episodene også. Jeg vet ikke om dere kanskje ønsker at vi skal laste opp streamene i en egen spilleliste. Skriv i kommentarfeltet hvis det er noen som ønsker det. Vi har vel råfilene likevel, så den kan like godt eksportere den hvis vi har lyst på det. Og altså her ser du... Kristian! Det er ikke så veldig mye... Chicken. Det er en kylling som jeg har fått. Og så her er det et par griser, litt sauer og litt mør. Kristian! Ikke ta torches! Ikke... Ja, men... Ikke drepe hverandre nå. Kommet! Ja! Der er det tungt. Her skal jeg ha en hest enda en gang. Nei, jeg finner meg en saddle og sånt nå. Takk. Der skal Kristian ha. Oskar er i midten. Der, ja. Kristian! Den hodeløse ridderen. Ikke. Slutt nå, gutta. Og så videre, Oskar. Seriøst? Hva annet?
Ja. Døra var det kanskje? Ja, jeg fant en slime chunk, eller... Du fant faktisk en svamp, eller en ja, sump. Svamp. den her er ikke så... Eller, den er ikke ferdig enda. Nei, se her, her ser du faktisk alt sammen. Hva? Oi. Så står det en creeper der ute som er klar til å ødelegge hele mekanismen din, Oskar. Hæ? Pappa, hva skal jeg gjøre? Pappa? Jeg eksploderer hele. Snart er det pistons og alt mulig overalt her. Pappa? Ja, ja, ja. Hvor er du hen? Kan jeg komme og... Ser jeg ikke? Kan jeg komme og besøke meg? Jeg vil at du kommer og besøker meg. Inne i huset ditt. Ja. Ja, da ser vi hvor Kristian... Åh, jeg klarer jo ikke å komme meg inn. Nei! Hva skjedde nå? Jeg dør! Nei, hva? Hæ? Hva er det du sier for noe? Jeg dør! Hvorfor dør du? Fordi jeg gikk ut av døra. Men det må du ikke gjøre. Du må ikke finne på det. Så her er det masse... Det er grunnen til at vi har dør. Det er jo bare sånn rusk ute der. Jeg kan ikke komme meg ut. Skeletons and creepers. Hei, hva er det med zombie? Her, min hatt. Slutt å skrike, mann. Sånn, der har vi Christian. Hei, hei. Jeg kan ikke komme deg ut. Klarer du å komme deg ut, ja. Der, ja. Så her har vi... Det der er mitt kjøleskap. Det er kjøleskapet ditt, ja. Det er kult. Har du, kjøleskap. Har du noe spennende i kjøleskapet ditt, da? Kom på besøk, så må vi titte i kjøleskapet ditt. Vet du, jeg må bare... Har du noe wood? Det her er ikke jo et hus. Pappa, kan du gi meg et... Der pappa. Er jo... Labyrinthus. Labyrinthuset. Der er mitt kjøleskap. Jeg har ikke noe wood. Hei! Ble stengt inne et eller annet sted. Åh, nå hører jeg det smeller på andre siden. Oi. Nei! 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 Jeg dør! Skjer her, folkens? Jeg går hjemme med meg. Jeg vil ikke. Jeg vil ikke dø, jeg heller. Seriøst? Slutt da. Seriøst, du trenger mat. Ta noen gulrøtter. Den ligger her og henger. Her er gulrøtter. Der, ja. Jeg fikk ingen. Den ligger der. Foran kista di. Ja. Enderpearls. Enderpearls? Der er sikkert ta de. Det er mine. Det er mine. Det er mine, mamma. Det er mine, ja. Det er kult. Pappa, trenger du melk? Nei, jeg trenger ikke melk, men du kan lage litt sånn cookies. Så du kan pappa, se i kista. Så du kan ha i kjøleskapet ditt. Og jeg skal se, og de er, ja. Ikke drev å ta de hjem til Kristian. Stakar. Ikke gjør det, please. Stakars Kristian sine de er. Nei. Jumbalaya. Hei. Vi går en tur videre ut, Oskar. Så kan du ta og... No! Nei, nei. Nei, ikke gå bort. Vi skal ikke gå... Så er det flotte huset er nytt. Dette flotte huset her, det er arkitekttegnet av pappa. Pappa? Ja, venn. Skal vi bo sammen? Du, i mitt hus? Hva er det Oskar driver med nå? Nå driver han oss... Jeg setter torches her. Fyr jakkepokker, nå driver han, og så herper huset mitt. Ja! Da må vi bo sammen. I mitt hus. Ja, det er ganske trangt, det der huset ditt, da. Skal jeg bo på kjøkkenet, eller? Inne i kjøleskapet ditt? Pappa? Ja? Du kan ta din egen seng og komme og sove med. Ja, jeg er veldig fristet av tanken på å bo i det flotte huset ditt, men vi får se da, vet du, utover i neste episode eller noe sånt nå, kanskje. Jeg har laget det beste huset som jeg kan. Ja, jeg vet at det er... Oi! Jeg vil ikke det. Jeg sov. Hvordan klarte du det, Christian? Han bare hoppet av... Oppe på huset sitt. Var vel ikke så høyt, var det da? Nei.
Nei, men jeg kan ta og vise frem også den... Togbanen! Vi har lagd en lang togbane ut av byen. Den ikke ferdig enda. Men... Begge veier. Det tar faktisk veldig lang tid å mine. Og begynne yep, også... Jep, det gjør det. Skal lage alt mulig. Vent, jeg skal... gjøre ferdig det... døra. Gjør du det? Jeg skal bare ta oss og vise seerne våre hva dette makkverket går ut på, de som ikke har sett på livestreamen. Her nede er det litt av hvert. Her starter den, og her skal den andre starte. Denne her har jeg gravet ut, det, jeg vet ikke, det er en 400-500 blokk, så jeg husker ikke. Baba? Nei! Hva skjer nå? Ikke dø. Creeper utenfor døra våres. Jeg hørte det. Det er ikke noe koselig. Nei. Baba? Ja? Jeg vil bo... Jeg vil at vi to skal bo sammen. Åh, jeg hadde flaks. I denne her episoden. I denne her episoden skal vi bo sammen. I alle episoder. Alle episoder skal vi bo sammen. Ja. For evig og alltid i Minecraft-universet. Skal pappa og Christian bo i samme ettromsleilighet? Ja, ja. Nei. Ja, ja. Jeg har skikkelig koselig hjem. Jeg vet du har et koselig hjem, Christian. Du har et sånn fint labyrint hjem med kjøleskap og sånt. Men jeg synes du kunne hatt en kake inne i det kjøleskapet ditt, da. Så jeg synes du kan bake en kake og sette i det kjøleskapet. Ja, men han har ikke egg. Da får han ta seg en tur ut i skogen og hente en egg, for pappa skal ha kake! Så enkelt er det. Nei! Nei. Det var ikke så lett, folkens. For de av dere som lurte på det. Se her. Jeg bare går fremover. Denne her er jo helt sinnssykt glad. Vent på meg. Ja, nå kommer han andre som skal ha med seg skinnene sine. Det går på skinner, sier de. Jeg har ikke sånn rails. Har du ikke rails? Vanlig. Hvorfor har du ikke laget det? Jeg har brukt det. Nei, jeg er 25. Jeg må jo lage hvertfall et par stacks, da. Jeg har masse... Ja, men jeg har ikke iron med meg. Aha, det har ikke jeg, eller? Mm. Jeg går og henter det. Ja. Det er ikke dumt også å gjøre en jobb når du er der. Oi, jeg har 62... Sånn iron ores. 62 iron ores. Her borte er faktisk enden på denne tunnelen. Her er det en, jeg vet ikke om det var en hule eller en ravin eller hva enn det var. Skal vi se her. Her var det i hvert fall masse sånne der skumle greier. Og der går det opp. Så den skal bare der gå videre. For her har jeg lagd trapper opp, den går opp, og det er det... Den har egentlig noe utsikt over med planes. Jeg tror det var... Så nå har jeg rails. Nå har han rails, dere. Men jeg bruker det kjempefort. Det går kjempefort, liksom, at jeg ikke har noe igjen. Det vil jo gå veldig raskt at du ikke har noe igjen. Det sier seg selv. Hvis jeg bare... Det er jo litt unødvendig å drive med på en episode, siden det er det vi driver med. Nå er jeg først her borte, da. Det er bare... Hvor? Jeg er helt i enden. Og jeg driver, da. Jeg setter opp. Den første, eller? Den jeg lagde. Åja. Jeg bare fortsetter bortover der. Jeg skal ikke mine her hele tiden. Jeg er bare da en... viser seerne våre hvor langt vi har kommet, og da er jeg skal mine her på livestream. Dette her går på selve livestreaming, så jeg må ta med disse ressursene. Det er det jeg hoppet over noen borte vei med. Jaha. Nei! Nei, sier Christian. Hva er det Christian driver med da? Han crafter. Crafter? Hva er det du crafter for noe, Christian? Kister. Kister? Ok, skal du lage... I kjøleskapet. Ah, nice. Jeg så faktisk, det var en enig glitch, at
Da igjen, hvis man brukte pistons, så kunne man bruke... Oi. Nå hørte jeg fullt av skumme lyder her. At man kunne bruke pistons som en... Oi. Her var det... Fyll forsøkningen din, da! Ja, jeg skal gjøre det. Du kunne bruke pistons som en heis. Ja, det kan man. Ja, du har sett det? Ja. Fordi det er man, ja, ikke. Man blir transformet på oversiden av pistons. Ja. Så det var faktisk litt kult. Nei, jeg vet ikke om noen kommer til å rette. Hvor er det du er? Jeg er i enden av tunnelen. Ah. Det er langt. Helt i enden? Jep. Nå har jeg funnet... Hvordan klarer du? Kom hit. Nå har jeg funnet alle de skumle. De er monstrene! Sånn. Oi, oi. Han tok meg gjennom en blokk. Nice. Det er jo greit, da. Jeg hører noen flere her, altså. Så det er en dem er rett rundt svingen, hele gjengen her, tror jeg. Oi, der er dem. Åh, så skummelt. Det er ikke skummelt. Det er litt skummelt, for jeg kommer til å dø en gang iblant. Oi. Her ser jeg det. Der, ja. Hei, pappa. Hei. Hallo. Hallo. Nei. Oi. Nei. Jern. Hei. Oi, det er smalt. Det er smalt? Nei. Det er smalt, dere. Hva er det han er det Snoopy driver med? Kristian. Det var fin latter, Gruka, med den hosten din og alt mulig. Nå hørtes det fin ut. Kristian er litt forkjølet nå igjen, midt i påsken. Det er ikke bra, vet du. Jeg har litt sånn vondt i nesa. Alt i ferier. Ja, Kristian klarer også å legge sykdom til ferie. Ja. Du er en ferie. Du er en ferie. Du ser meg ut som en ferie, du. Okay. Du hørte en lyd som jeg sa. Jeg sa... Nei, ja, det er det. Det var skikkelig fin lyd. Nei. Eller... Njøy. Ja. Ja. Glau. Baba. Ja. Jeg kommer. Så du kommer inn her, og da blir det veldig trangt, altså, for den er ganske trang, den der gangen her borte. Men ja. Men langt borte. Det er langt jeg skal gå opp mot byen snart. Hvor er veien? Hvilken vei? Den veien. Den vei. Du er her. Jeg har ikke lagd noe mer vei enda. Ja, men den veien som går tilbake. Nei, den er her borte. Du... Hvor? Bare lokka den igjen. Her. Dette. Der! Mamma. Dette er togbanen vår. Så her skal du sette oss på cobblestone på siden her. Sånn. Nei! Hva er det du gjør for noe da? Jeg har satt opp torches. Baba, kan du komme til? Hvorfor er det ekko her på deg nå? Ja, jeg vet ikke. Fordi det er en del snakker samtidig. Hva er det du sier for noe, Kristian? Kristian? Ingenting. Okay. Jeg synes du sa et eller annet her, skjønner du. Ingenting! Tusen kjempetakk for at du skriker i mikrofonen. Det høres kjempefint ut. Hvorfor skal vi ikke tette en... Jeg kan vise deg og skal bare... Vise frem på oss. Hvorfor skal du ikke tette igjen her jernbanen skal gå? Kan du komme tilbake, for jeg er sulten. Ja, jeg kommer tilbake. For her skal jernbanen gå bortover. Men, hvis vi har den åpningen her, så kommer det creepere og alt mulig... Jeg vet det! ...sauer og kuer og alt mulig på... Men jeg tenkte å lage en vei opp. Ja. Vei opp er rett borte i veien her, hvis du har lyst til at jeg skal vise deg det. Hæ? Her borte er det vei opp.
Den er rett borte I veien her. Hvis du følger, okay. følger etter meg. Det var mat. Her. Kan du gå opp. Vær så god. Hva kan jeg få mat? Det skal du få. Her har du litt brød. Sånn. Ikke noen tortus. Jeg fikk ikke det. Fordi du tok dem ikke, sånn. Take Fordi bread. Du tok de. Ja, jeg er så... Hvor er det mine? Åh, det er natt. Ja. Hvor er det her? Det langt utenfor byen. For å se det på den måten. Pappa? Ja, venn min. Ja, det vi... Vi bor med deg igjen nå. Vi tar med deg på seg. Nei, det creeper I veien. Ja, da... La den være. Vi... Ja, men jeg kommer ikke forbi den. Kommer du ikke forbi den? Ja, men jeg går ned. Å, herre min hatt. Ja, samme dem. Så nå den sprengt. Da kan du gjøre hva du vil her borte, og så går jeg sammen med Christian tilbake til byen. Ja, det gjør jeg. Ja. Da så setter jeg inn en cobblestone. Så vi ikke får noen creeper ned I tunnelen. For det ganske irriterende med når man driver og skal kjøre tog, fordi plutselig så sperrer dem. Jeg har ikke mat! Ah. Hvordan sånn teltturer er dere? Drar ikke på eventyr uten mat? Ja, men jeg hadde bare... Jeg hadde liksom masse mat, og så brukte jeg det opp. Mm-hmm. Ja, pappa. Jeg bruker opp hele tiden maten mitt, så jeg får... Vet dere hva du må gjøre for meg? Siden vi har en gigantisk vetefarm der oppe, da må man... Og jeg glemte det, unnskyld. Må man da igjen være litt rann og farmer, og ta så... Jeg kan farme den nå. Hente all veten, og så alle sider seg på nytt. Så enkelt det. Ja, jeg vet det. Man trenger kanskje en hoe. Ja, det trenger du. Fordi du kan jo tråkke på det også. Nei, han booster. Jeg setter sånn... Sonic Speed! Glowstone Glocks her. Hva ser du? Det Sonic Speed. Sonic Speed. Du ser hvor fort jeg løper. Du raskere enn Superman. Og Flash, og Sonic. Og Sonic. Og Hulk. Og Hugen. Og Hugen? Hugen rask også? Nei. Jeg vet ikke jeg. Hulk og Hugen. Hulk Hugens. Jeg jager meg langt denne, altså det veldig fint at vi får på en togbane ut av byen her, så vi slipper pappa? Oss å løpe denne veien her. For ja. Det kjedelig. Pappa? Ja. Pappa, jeg jo der. Du der, og jeg der straks. Så det T-banestoppen her I byen vår, som kommer til å hjelpe oss litt med å komme oss ut av byen, blant annet yep. med stoppesteder der det sumper og desert og diverse saker. Så kan vi bare ta toget ut av byen når vi trenger en ting, så vi slipper å dra så veldig på eventyr. Det litt moro å dra på eventyr også, det ikke det? Ja. Jeg synes I hvert fall det litt gøy å rote seg bort. Kristian synes ikke det. Nei, han synes kanskje ikke det, fordi det ikke så lett. Også. Åh, se her, ja. Det ikke så lett å komme seg tilbake, da. Her en Nei. Creeper. Bare ta en seng, og så komme over... så hvor du har lyst til, ok? Takk for at jeg får deg til å sove hvor jeg har lyst til. Det er vel ikke plass, det er vel ikke plass til en seng inne I huset hos deg, det det? Jo, det det. Og ta din seng også. Ja da, ja da. Nei. Her skal vi ha det gøy, skjønner jeg. Ja. Dere allerede tilbake? Ja, jeg så rask. For jeg sånn Sonic Speed. Ja, men jeg må sette opp Glowstone. Glowstone.
Jeg må ta med senga mi, fordi Christian... Skal jeg sove her da, eller? Her er det så fint teppe. Så hvor du har lyst, ok? Så hvor du har lyst, da. Her er det fint teppe og greier. IKEA-teppe til Christian. Skal vi se. Pappa, jeg bor inne i... min seng er ikke her, men bare... Min seng... Der fikk jeg opp senga. Nice. Ja. Sånn, nå sover jeg. Ok, god natt. God natt, god natt. Jeg håper du driver bakke kake til meg. Åja, oh, jeg skulle det. Nei, ikke du da. Christian skulle det. Åja. Oh. Jeg skulle vært Christian da. Hæ, jeg spør meg... Jeg spør meg... Jeg spør meg gjennom veggen. Spør meg gjennom veggen? Er det mulig da? Nei. Ja. I en sånn bugg. Ok. En bugg? En bugg. Ja, ah, det var en bugg, ja. Bugg. Det var en bugg. Mugg. Muggen bugg. Bugg. Buggmugg. Mugg. Ingen andre som sover det. Bare jeg som sover det. Dette er fantastisk televisjon, dere. Nå sover jeg. Nå sover Christian. Ja. Det er kult. Kult å sove litt, er det ikke det? Nice. Nei. Nice. Hvor står det zombie der? Jeg vet ikke. Hvor står det lava og zombie? Lava og zombie? Ah, hvor er det? Ah. Hva? I got you there. Fordi når mobbene dør, da står det i en annen sånn chat. Nice. Ok. Jeg vet ikke hva han snakker om nå, men jeg ligger... Nei, han har sånn... Sånn? Han har gjort i options. Ah, har du gjort i options? Ja. Det ligger Christian i senga siden. Mm. Kult. Ligger og slapper deg litt. Mm. Det er tøft. Se, her er det på vei til å bli... Ja. ...bli morgen. Jeg vet ikke hvordan jeg kommer ut av det labyrinthuset ditt, eller, så det er jo... Pappa? Ja? Jeg tok noe brød i kjøleskapet mitt. Det er kult. Neste gang skal vi ha kake, altså. Ja. Hvor er kjøleskapet ditt, da? Kjøleskapet mitt er her borte. Der borte er kjøleskapet. Mhm. Åh, der ja. Inne det her synes jeg at det er brød. Iskaldt brød for inne. Iskaldt brød. Nice. Da kan vi, pappa, da kan vi lage, her er døren ut. Da kan vi lage toast, for vi har lært, vi har lært det for Rasty, har vi ikke det? Mm. Ja! Fres litt toast. Hallo! Nice! Jo, og så skal vi ha en shoutout faktisk i denne episoden. Det er til Super Noobs a Place. Han skriver i våres forrige video at han elsker videoen vår, og at han ønsker en shoutout. Så selvfølgelig skal du få det. Sjekk ut Super Noobs a Place. Jeg skal legge en link i beskrivelsen. Så det er kult. Takk for at du ser på. Ja, og nice. Bra at du liker videoen vår. Ja, det er kult. Det er sånt vi liker. Ja. Nice. Og kanskje alle andre også. Ja, selvfølgelig. Nice! Sånn, det er klart jeg altså hoppet. Klarer du ikke, Christian? Oi! Åh? Jeg hører noen ting. Mm. Det er noe skummelt. Det er noe skummelt. Pappa? Ja, ja, ja. Hva vil du sjekke ut hele huset mitt? Jeg har jo sjekket det ut x antall ganger da. Så hvis du skal vise meg det enda mer, så tror jeg det er en de alle har... Jeg må lukke alle dører. Jeg tror alle som ser på videoene våre så har sett dette fantastiske huset ditt nå, altså. Hei. Bra. Får håpe at noen kommenterer på det. Ja, kommenterer på det flotte huset, Christian. Ja. 1-10.
Nei, vi trenger ikke noe terningkast på huset til Kristian. Det er så fint, så. Men det er jo Kristian, da. Han har 600. Dekorert det sånn som han vil ha det. Så det får han forhold til. Men heller folk forhold til å gi terningkast på huset til pappa, for det... Det trenger en liten... Og min! Ja, det er ikke så faktisk så gærent, men mitt er jo ganske... Ganske teit. Synes jeg da. Jeg må gjøre noe med det. Hva sier du, Christian? Jeg gjemmer meg i mitt beste hiding spot. Ja, men jeg står rett over deg og ser deg. Okay. Jeg ser deg. Oi. Oi. Hei. Hallo. Går bra, eller? Jeg vet vaskeskapet. Jeg er inne i vaskeskapet. Alright. Vaskeskapet. Hei. Hei, hei. Nå er det sånn, liten sånn bod. Jeg kan komme her og så kan jeg kjøpe potetgull eller et eller annet. Hallo. Hei. Nice. Pølsebod. Det eneste du sier er hei. Hei. Det er ikke så farlig. Hei. La ham få lov til å si hei. Oi. Det var litt treig. Den er rask, den der også. Og den så jeg nå. Den var litt sånn ikke patentert, det der tårnet. Den var litt sånn litt mer på en side enn andre. Hei, hva da? Nei, det der lystårnet som jeg satt opp rett utenfor. Men det er ikke så godt. Det kommer jo rett på senere også. Ja. Nå skal vi da igjen prøve å få gjort ting Baba. Litt bedre rundt omkring her. Og så har vi kanskje gått an og fått gjort det. Baba, jeg bare setter en kiste til deg. Sett en kiste hos meg, venn. Så vi bo sammen i et rom sin. Nei, nå har du faktisk flere rom. Det er to roms nå, kanskje. Tre? Nei, du har jo vaskeskap og greier. Det teller som rom, da, vet du. Heldig med at du er utvidet. Ja. Det er jo... Helt fantastisk. Oh my god. Oh your god. Men jeg visste at det var... Jeg visste at det var det beste. Oi. Her er folk friske, skjønner jeg. Men folkens, altså det er en sjekk også ut. Det er en Twitch-kanalen vår, så hvis du har lyst til å følge med på hva vi driver med i ikke-episoder. Det ser du. Så i hvert fall nå i påsken så har vi drivet litt og streamet litt, så det er litt kult. Og vært syke. Ja, nå har vi heldigvis ingen av oss som har vært virkelig syke enda. Og så ser vi på hva Oscar driver med her borte. Sånn her, der driver Christian og tuller med meg, ja. Hei, hei. Hei. Men da tror jeg faktisk vi sier takk for nå, ja. Og så da igjen ses vi i neste episode. Og så... Hva er det du har kistet her? Det er brød. Ok. Og da... Edda. Ja. Takk for at du har sett på, og sjekk ut Supernoobs & Play, og da igjen sjekk gjerne også Christian. Ut vår Twitch-kanal hvis du har lyst til å holde oppdatert på hva vi driver med i ikke-episoder. Også det... Stream. Så ses vi i neste episode. Ja. Ha det! Fortsatt god påske, dere, og vi ses. Ha det bra! Ha det.